Jeg var når jeg begynte å renne til ingen hadde sagt til meg at det var en kvote når jeg skulle kjøre inn parkeringsanlegget. Ja. Så hadde jeg fått kort, og det var nok, for det er masse sånn drit og lukt noe skrev. Så jeg visste jo ikke det jeg første dag jeg kom på jobb, hadde jeg ikke peiling på at jeg skulle stoppe der jeg stod. Jeg fattet faen ingenting til, for jeg ikke har min garasje. Så jeg kjørte bilen frem, jeg trodde jo det uka gikk opp. Sammen. At automatisk når jeg kom, så gikk det opp. Jævla løye, så fryktet jeg ut. Hva faen gjør jeg nå? Så hadde jeg jo ikke det der mobilnummeret hennes heller. Eller noe. Alt hadde jo bare gått så fort, sant? Så jeg der og ventet i 10 minutter, kom en bil bak i røyva på den.